God mornings. I dag så har jeg veldig lyst til å snakke med Oslo om en viktig ting. Jeg har sett de siste årene at mange røyker cannabis. Mange har begynt å selge cannabis. Hvorfor gjør de det? Bør vi legalisere cannabis i Norge, eller bør vi ikke det? Hva tenker du om legalisering av cannabis? Nei, helt ærlig så bryr jeg meg ikke noe om det. Det er narkotisk stoff, og jeg er ikke for det. Jeg synes ikke at du skal gjøre det i gata, men noen visse steder, ja. Ja, sånn en liten kaffeshop her og der. Tenker du at det bør bli legalisert cannabis i Norge, eller ikke? Jeg tror ikke vi får noe ut av det. Nei, det er jo godt for helsa, sier noen da. At det hjelper folk som er syke og sånn, så hvorfor ikke? Det er ikke bra for kroppen, og du blir avhengig. Du bruker masse penger på det, det er dyrt og ja. Det er dyrt da. Ja. Hva synes du om det, legalisering av cannabis i Norge? Uenig med det. Uenig med det? Hvorfor er du det? Ja, fordi at det er ikke noe fordel for kroppen. Det er ikke bra for kroppen? Nei. I used to study cannabis, actually. You study cannabis? Yeah, so I think it's beneficial. So it's beneficial? It's beneficial, yeah. I think it's really good for anxiety. Kids who have seizures, instead of taking some seizure medication, you can take CBD oil. Yeah, I think it's a really good alternative to pharmaceuticals. Det er jo ikke sprekere av, og det er ingenting. Det er ikke sprekere. Kanskje blir litt dum. Jeg har sett folk som har vært på det, og det er ikke bra. Nei, de ligger jo bare i en sofa og kikker i taket, liksom. Ja, ja. Ikke sant? Og hvor fett er det, liksom? Ja. People often say that it's not good for you, because you get lazy and you don't do anything. No, I think that's stupid. You're right? Yeah. And people drink alcohol, they go outside and fight. Mm-hmm. Alcohol is poison for your body, like, right? That's just a fact. Men drikker dere alkohol? Ja. Ja, men det er jo avhengighetsskapende. Ja, men jeg tror nok hasj er mer avhengighetsskapende enn alkohol. For eksempel folk som drikker alkohol, da, ja. De har jo en tendens til å lage mye kaos. Til å bli veldig fulle, sovne i grøfter. Men jeg har aldri hørt om sånne lignende historier når folk har røyket masse cannabis. Nei, ikke heller. Men synes du at for eksempel alkohol bør være lovlig? Det gjør jeg. Ja. Jeg drikker ikke så mye selv, men nei. De fleste begynner å røyke hasj, og så gjør de det noen år og synes det er kult. Hva er det som starter før hasjen? Nei, jeg begynte jo å drikke veldig ung, og så var det jo hasj, og så utviklet det seg videre, men jeg har jo sluttet nå. Så det starter jo egentlig med alkohol da, og så går det til hasj, og så går det til enda sterkere. Ja. Og det går jo oppover. Det går så fort fra hasj til heroin at det er, jeg har mistet 1000 venner. Jeg mister venner hver sommer. Det er, ja, hvis de sliter, så oppsøk hjelp så fort som mulig, og aldri vær redd for å spørre om hjelp, for du får alltid hjelp. Sant? Det var det menneskene på gata mente. Mm. Men jeg tenkte det var veldig viktig å snakke med politikere, for det er de som bestemmer hva som skal skje i landet vårt. Så jeg snakket litt med dem. La oss se hva de sa. Og så har jeg lyst til å snakke litt med dere da, i Unge Venstre, om hva dere tenker om legalisering av cannabis. Fortell, hva tenker dere om dette? Det er vi veldig for. Ja. Og det har vært en viktig sak for Unge Venstre i veldig mange år. Vi er veldig imot legalisering av cannabis, akkurat som alle andre narkotiske stoffer. Nå ser man det at vi har på en måte snakket om at man bør ha en ny ruspolitikk i Norge i flere ti år. Og nå har det endelig skjedd noe i norsk politikk. Nå har regjeringen satt ned et utvalg som skal se på hvordan man skal avkriminalisere bruk og besittelse av narkotika. Og det er bra, fordi at da tar du stigma vekk fra en del av de som bruker rus. Du gjør det lettere å søke hjelp. Du gjør at det blir på en måte tryggere å oppsøke politiet. Du er ikke redd for at du skal få bøter eller bli kastet i fengsel. Ja, og det handler ikke om at vi skal løpe etter å bøtelegge eller sitte folk i fengsel fordi at de har røykt seg en joint. Det er faktisk ingen som sitter i fengsel i dag på grunnlag av det heller. Men vi vil ha en mulighet for å gripe inn, og det handler om å faktisk også kunne hjelpe en del av de unge ut av rusen og inn i en ny hverdag. Fordelen med å legalisere og regulere både cannabis og andre rusmidler er jo det at du tar det vekk fra det svarte markedet på gaten. Der er det kriminelle
bander som driver med salg av narkotika, og så flytter du det inn på kontrollerte utsalg, som for eksempel et statlig monopol, et apotek, for da vet vi at alle de dosene som kjøpes der er trygge, man vet hvor sterke de er, man kan få skatteinntekter fra salg av rusmidler, så kan man bruke penger på å behandle de som sliter. Jeg har møtt mange på gata som mener at men cannabis er jo farlig. Det er en gateway to sterkere stoffer. Er det det, eller hva tenker du? Ja, så cannabis er farlig. Det skal vi være de første til å innrømme. Det er en fare forbundet med all rusbruk. Og det er jo fremdeles sånn at hasj og marihuana er skadelige stoffer. Vi ser det blant annet på en del unge som sliter med psyken og som har rusrelatert psykose. Det er, altså min drømmeruspolitikk er det at vi finner alle rusmidler som brukes i samfunnet i dag. Så rangerer vi de etter skadepotensialet, alt fra hva som er minst farligst til hva som er mest farligst. Og så regulerer vi tilgangen på disse rusmidlene etter skadepotensialet. Hva mener du er farligst av alkohol og cannabis? Det er ikke så nøye hva jeg mener er farligst, men den aller meste internasjonale forskningen sier at alkohol er veldig mye sterkere enn cannabis og veldig mye farligere. Hva som er farligst, det er vel heroin som er blant det mest farlige, og alkohol er også ganske langt oppe på den listen. Ok, og på det som er, og alkohol er ganske høyt oppe ved heroin? Ja, altså, alkohol og heroin er noe av det som rangerer som mest skadelig, både for samfunnet og for de enkelte som bruker det. Og hvor er cannabis? Cannabis er ganske langt nede. Men vinmonopolet må fortsette å leve. Ja, hadde det vært opp til meg, så hadde ikke det måtte nødvendigvis være et vinmonopol, da. Jeg mener faktisk det at du skulle kunne kjøpe deg en flaske vin på kiosken, om det var det, eller butikken. Men greit, nå er det vinmonopolet vi har, men det jeg er helt åpen for, det er det at cannabis i enkelte former kan være nyttig som en medisinsk, eller som et medisinsk preparat. Men da er jo det nettopp fordi at du har et spesielt behov. Ikke at du skal kunne gå på Narvesen og kjøpe deg 2 gram. Så FRP sa jo at de ikke vil legalisere. Det vil vi ikke ha nå. Men du kan kjøpe gjerne en flaske vin på Narvesen. Ja, det er det hun sier fra FRP. Og de fra Unge Høyre mente da at Unge Venstre, unnskyld, mente at de har lyst til å gjøre noe med det her. Da. Mm. Så det blir spennende å se hva som skjer, og jeg vil i hvert fall si til mennesker at ikke rus dere om det er alkohol, om det er cannabis, om det er katt, om det er lim eller hva enn det skulle ha vært. Vær frisk, spis sunt, og pass på helsen din, det som er det viktigste. Ikke snus, ikke gjør tull. Pass på deg selv. Kjenner du noen som sliter med rus? Søk opp rustelefonen på Google, ring dem og hjelp vennen din eller en av de som er i nærheten av det.